det spørs jo hva kravet er for å komme inn, da. Uff, det var tungt, ja. Ja, deilig. Ja, jeg vurderer å begynne på den idrettsfysiologi-linja. En av linjene med ledelse innenfor idrett, i hvert fall. Trening og prestasjon. Trening, helse og prestasjon, er det det heter? Ja. Foreløpig så er det idrettspsykologi som virker mest interessant. Jeg har fått veldig mye gode svar på det jeg lurte på. Da, det gikk dårligere! Du sier jo at det er veldig godt miljø. Nei, jeg er i hvert fall veldig fornøyd. Det har kost meg masse. Du lærer veldig mye bra rettet mot idretter og sånn da. Du kan liksom, ja, få mye aktivitet i studiehverdagen og godt miljø og...